Oh, wow. Hvordan det er en person som har ansvaret for virusene. Det er en person som setter ut virus. Carl Gustav, hva er det du gjør? Zombier er bare litt rare. Ja, ok. Jeg lurer på om jeg kanskje øler en dør. Ja, zombier er litt sterke. Bare bli der inne. Nei, jeg vil være ute og se på utsikten. Nei, du vil bare bli der. Og det var like før jeg brente opp. Ok, så... Ja, vi er nødt å... Vi må finne ut. Kanskje han fyren har lagt ut flere ledetråder? Jeg vet ikke. Hvorfor skulle han lagt ut ledetråder? Fordi... Åh, den er der. Det er så gøy. Kom da. Ja. Ja. Akkurat for seg! Men det ser ikke ut som at dere trenger meg så mye til hjelp. Så jeg stikker. Ja, men du, vi trenger sikkert deg til noe hjelp. Ja, men jeg stikker i alle fall til skogen. Dere trenger meg hjelp, så kom inn i skogen og hent meg. Ok, greit. Jeg henter han. Men vi trenger han ikke nå. Nei, vi trenger han ikke. Ok, men vi må finne ut hvem denne fyren er. Ja. Åpnet for zombierne. Nei, vi må ikke åpne her. Fordi... Vi må lete etter flere ledetråder. Jeg er ikke sikker på om han har satt ut flere ledetråder, men... Ja, uansett. Sånn, jeg fikk oss litt mat, jeg. Han var litt... Han var litt tynn. Jeg fikk ikke noe mat. Ok. Wow, hva er dette? Vent litt. Godt spørsmål. Disse diamantene glinser sånn. Vent litt. Nå prøver vi nå. Så jeg kaster diamantene her. Sånn. Wow, de bare forsvant. Prøver å gå inn i. Jeg fikk oppover! Hjelp meg! Hjelp! Jeg fikk oppover! Som jeg har. Nei, sverdet mitt! Jeg vil ha tingene mine, please! Det er ikke meg! Jeg må komme meg ut av denne her fort! Jeg dør! Leifung?
Kjell, kom du ned i bakken og noen greier? Ja. Men det var ganske mye planing. Eller jeg datt litt ned i vannet, og så bare ned under bakken. Ble du droppet energi ut av? Jeg vet ikke. Ja, sikkert. Ja. Jeg har ikke peiling på sånn. Hvordan føles det ut å bli droppet energi? Ja, det var litt den følelsen. Det føles veldig rart. Ok, ja, for det føltes veldig rart ut å blande i vattnet. Men jeg så plutselig kommer ned et kjært og føler det. Wow. Det var litt ekkelt. Men... Ok, så det er tydeligvis her de sender opp diamantene, og så kommer de ned i bakken og gir energi til jorden, så den ikke kollapser. Så det her, de sender diamantene opp i luften med den her. Hva skjedde det? Hva har du med å gå opp i den tingen igjen? Hæ? Men hva gjør egentlig den verden? Jeg kjøper det. Hvis jorden ikke får nok energi fra disse diamantene, så vil den kollapse. Det er disse diamantene vi sender opp, som holder planeten oppe. Er det kun diamanter og emerald, eller hva? Er det bare diamanter, da? Nei, det ser ut som vi kommer med emerald også. Ok, vi må ta alle diamantene som er her nå. Og få sendt dem opp. Det gjør ikke så fort som kjøper at de der zombiene får sendt dem opp. Hva skal jeg gjøre egentlig med diamantene? Altså liksom, hva er problemet der? Hva er det de vil? De er zombier. Zombier er litt rare. Som Carl Gustav sier. Hva er dette da? Hæ? Ja. Det positive er at jeg... Oversvømmelse, advarsel. Lurer på hva dette er. Hvorfor kommer jeg meg ikke gjennom her? Hva er det du gjør? Det blir oversvømmet, det er ikke vinter. Jeg prøvde ikke på det. Vi må prøve å dekke det. Det er en god pelle, sånn at det er ekte zombier. Så må jeg gjøre... Sånn. Ok, Leifung, det må du ikke gjøre flere ganger. Nei, det var ikke mye vinter. Har du funnet flere diamanter? Her er det sikkert masse diamanter. Oh shit! Er det skjeletter? Oi! Hjelp meg da! Vi må få tatt dem. Okay. Vi er nødt til å få tak i alt det her. Best. Han gir meg RH. Jeg trenger pilen min. Har du noen fakler du kan sette ut? Nei. Jeg har nok dessverre ikke det. Jeg kan sjekke om jeg kan lage den. Ja, jeg fikk en haug med fakler. Jeg kan lage en haug med fakler. Det var jo fint. En emerald! De gir vel ekstra med energi? Ja. Er det denne diamant?
For Emerald gir veldig, så gir veldig sikkert gull og alt det der. Eller vi kan også til diamanter da. Ja, diamanter vel det beste, tipper jeg. Eller også vel Emerald litt bedre da. Det liksom, Emerald litt bedre enn diamanter, men begge deler langt over diamanter. De andre gir så vidt energi. Hvor kommer den musikken fra? Hallo? Hei, det er noe musikk en eller annen plass her. Vet ikke helt hvor. Hallo? Hvor i huleste er det folk? Den skjer. Hva? La oss ha litt party da. Dag! What? Hva skjedde med musikken? Vet du ikke. Åh! Hva julestet er dette? Hva julestet er dette? Hva er det du gjør? Hvor i julestet er det folk? Den skjer. Hva? La oss ha litt party da.